Gjør meg glad, vet du. Ja, du også. Gjør meg glad. Det det viktigste. Nyforelskas. Ja. Ja, den har sittet lenge, den der. Så søte! Herregud, jeg dør! Det blir kjæreste-reality. Hva har liksom venner og familie sagt at dere skal lage eget TV-program? Altså, familien min forundrer seg jo aldri noen ting lenger over hva jeg driver med. Det, altså, gå fra Paradise Hotel til Vendela kjæreste-serie jo oppe det ganske bra, da. Ja, jeg føler i hvert fall at jeg ikke går nedover på karrierestigen. Altså, familien min synes det morsomt, og de var litt sånn, oi, hva har du funnet på nå da? Men jeg har jo også gjort masse greier, og de tenker at det helt greit. Jeg tenker jo sånn, for et skup av TV2, men måtte de mase, eller var det liksom ja med en gang? Nei, det var litt masing. Var litt sånn usikre på egentlig om det var en god idé, men så sa vi jo ja da. Hva tror du blir pinligst å se, Vendela? Jeg litt usikker på hva det pinligste blir, men det var jo litt pinlig. Jeg hatt en sånn scene hvor jeg liksom skulle lete etter ting i vesken min, og så plutselig så tar jeg ut en sånn selfie-stick som jeg har fått på grunn av tv-serien da. Og så kommer liksom trusen min ut. Oi! Det var litt sånn, uff, det var kanskje pinlig for min del da. Pinlig for din del, oppvisende for Petters del. Ja, du kan jo, i hvert fall ikke uopphissende i hvert fall. Men for min del så tipper jeg har hørt at jeg har kjærestestemme da. Det spørs jo hvordan det. Og du har kjærestestemme? Jeg har visst det. Har du tatt med sånn? Jeg har tatt med fargekartet der. Før var du det? Ja. Nå har du vært med på Paradise Hotel, du har vært med på Farmen Kjendis, du har hatt kjæreste-reality før, som heter Petter Elsker Mari. Hvis du får spørsmål om Paradise Hotel All-Stars, kan du finne på å si ja da? Nei, det, jeg tror jeg ferdig med det. Jeg tror jeg har Paradise. Jeg i paradiset her allerede. Ja, jeg det. Så jeg tror jeg skal stå over den.